Namnet mitt Ninni. Jeg kommer fra Finland egentlig, men har bodd i Norge siden 1972. Og det kan jo gjøre litt med språket mitt. Så det er en forklaring på at det ikke er helt trøndersk, fordi om jeg har bodd i Trøndelag mesteparten av mitt voksne liv. Jeg har lyst til å fortelle dere alle turister om noe dere sannsynligvis ikke vet. Jeg fikk vite det for 6 år siden av en kollega som fortalte meg når jeg hadde litt vondt i en tann. Jeg spurte han bare om han vet om noen bra tannlege. Nei, jeg vet nå ikke akkurat om noen bra tannlege, men jeg vet om den beste, sa han. Og da sa han at det var Dr. Martin da i Vecindario. Og allerede da hadde Dr. Martin 4 andre tannleger som også jobbet der, pluss assistenter. I dag er den klinikken blitt 4 ganger så stor. I dag er det 14 tannleger. De har i dag, sammen med den klinikken i Las Palmas, 54 ansatte. Og det er ganske mange. Her får du god hjelp i den fineste klinikken jeg har sett. Den er ikke bare fin, den er modern og den er skikkelig fancy. Der har de virkelig gjort alt de kan for å få tak i det nyeste, beste av utstyret i hele verden. Mange av tannlegene deres har vunnet første pris ute i Europa, så vi sitter her med en kompetanse vi aldri har kunnet drømme om. Dette kan man ta del i. Når jeg har i mitt voksne liv gått i tannlege, så har jeg gått i tannlege fordi at jeg hadde vondt i en tann. Og så fikset de den tanna, og det var det. Det var ingen som tok tak i hele min historie og tenner og anbefalte du må gjøre sånn og sånn. Ingen som sa, skal vi lage en plan? Nei, det var ingen som gjorde det. Kom hit til IOC, som det heter, den tannklinikken her da. Ikke å forveksle med OL, har ikke noe med OL å gjøre. Det har med Institut Odontologi Canarie, heter det. Det er navnet på det. Her tar de da en røntgen så fort du kommer. Det er et røntgenapparat som går rundt hodet på der. Du kan bare stå i ro, du. Og så får de bildet av alt sammen på en gang. Du får en liste med alt som må gjøres. Du får en liste hvor det da gås igjennom med deg av personellet, der det står, her må du få gjort noe med veldig fort. Her kan vente noen måneder, og disse her kanskje 1 år. Men da ser du på prisen som står på hver eneste linje, og så tar du det litt etter hva pengboka sier. Men du har en full oversikt og gjør noe med ting før det blir et problem. Og det synes jeg var kjempefint. Så jeg anbefaler faktisk til alle som skal til Gran Canaria å bestille en time til en gjennomgang av din tannhelse. Koster ca. 45 euro, og det er det virkelig verdt. Jeg ønsker dere alle lykke til og velkommen til IOC.